Hvis vi går langt nok tilbake, så var det jo sko som var hjemmelagd. Eller at man gikk til bygdeskomakeren og fikk sydd sko. Og det var en investering, så man slet ut skoene før man skaffet seg nye, og det var ikke alle som hadde råd til sko. Og mange sparte på sko på den måten at de gikk barbeint, eller kanskje i tresko om sommeren, og så brukte man bare ordentlige sko på vinterstid. Gradvis så gikk man over til å få masseproduserte sko også. Da kunne man gå for eksempel sånn som her i landhandleriet og kjøpe sko. Her er det en hissing på, for det var jo ikke uvanlig at man hengte varene under taket for å få plass til alle varene. For det tar jo litt plass.